kjøre buss I rushtrafikken I sentrum en stor belastning for passasjerer, sjåfører og materiell. Erfaringer og undersøkelser viser at sjåførenes kjørestil har stor betydning for passasjerenes komfort, slitasje på bussene og drift og forbruk. Bare ha en liten kaffe her. Var det bare kaffe da? Hva skal du ha? 5 kroner. Hei! Hei, ja, her går du unna, sier jeg. Hvordan greier du Carl Berner I dag, da? Det gjelder å vise litt initiativ, vet du. Stå på litt. Ikke gi seg. Stå på gass og brems, mener du? Da får vi jo håpe at folk ikke har handlet eggeløs vekt, da, for da kan du bli temmelig klissete bak der. Men folk vil jo komme hjem I tide, vet du. Det må du skjønne. Og med de trafikkforholdene som nå, så nytter det ikke å kjøre med silkehansker. Noen ganger trenger man nesten boksehansker for å komme seg frem når det på det verste. Ja, det ganske stritt iblant, men det kan svare seg med litt bruk av silketøfler nå og da, eller såkalt defensiv kjøring. Det vil si kjøre langsomt når det nødvendig, og kjøre forholdsvis fort når det forsvarlig, slik at fartstilpassingen fornuftig og fleksibel. Så du reduserer altså risikomomentene mest mulig ved å velge det minst farlige alternativet I enhver situasjon. Som kjører buss må huske at sporveien en servicebedrift, og at komfort for passasjerene en del av produktet. I dag tror jeg satt en ny pers fra Galgeberg til Majorstå. 25 sekunder raskere. Men I all verden det høl I tanken her, da. Det ikke gratis å kjøre rally, vet du. Det koster penger, det. Hvis du kjører bussen hardt, så bruker den 10% mer. Og hvis alle bussene gjør det, så koster det sporveien ca. 1 million kroner I året. Ved å redusere drivstoffforbruket med 10% for hele bussparken, vil bare kullosutslippet bli nesten 5,5 tonn mindre per år. Dette stempelet har blitt så varmt at hele toppen røsket av. Når motoren blir for varm, kan disse ringene sprekke, og det renner vann ned I oljen. Ved aggressiv kjøring slites det så hardt på bremsebåndet at vi må skifte dem flere ganger I året. Her har innmaten på differensialen brutt helt sammen. Verkstedet helt avhengig av mangelrapporter. Alle feil som oppstår må meldes slik at bussene kan repareres før de bryter helt sammen. I den harde trafikken vi har I byen, så det klart det oppstår jo stadig nye ting, og en må da sørge for å melde fra det slik at vi får sjans til å gjøre den reparasjonen som nødvendig. Er det deg? Jøss, har du folkevognmotor I denne her, he? Nei, det strikkmotor. Og da gjelder det å spare på opptrekken, vet du. Men det gjør ikke noe, for jeg kommer jo like fort fram. Du vil ikke si at det går like fort å kjøre sakte? Nei, den får du dra lenger ut på landet med.
Hvis du kjører jevnt, så går det så fort det går. Det er trafikken og lysene som bestemmer farten. De sekundene du sparer ved å dra på, mister du fort ved å måtte bråbremse. Og så slipper du å krangle med passasjerene også. Det du gjør hvis du kjører veldig offensivt i trafikken, så bruker du veldig mye av kroppens stressmønster. Du har en stor produksjon av stresshormoner, for mye adrenalin i blodet ditt. Og det adrenalinet, det er med på å øke hjertetakten, slå fortere, kraftigere slag, og du sliter ut hjertet ditt. Sagt litt på spissen, så når du kjører litt sånn stressa og offensivt bortover Finnmarksgata her nede, så er det som å løpe en 100 meter hele veien. Du bruker opp kroppen din på kort tid. Så hvis vi skal tenke litt framover, så har vi veldig mye godt å si om det å kjøre defensivt. Du må prøve å la kroppen få hvile, både i situasjonen når du er i trafikken, og kjenne etter når du har kjørt en sånn defensiv tur, kjenne etter at du er mer uthvilt når du kommer fram. Det du ikke tenker på til daglig, det er hvordan det går med deg om 10, 20, 30 år framover i tiden. Og det har vi tall på som viser at du er en veldig utsatt gruppe hvis du kjører sånn stressete. Så prøv å kjøre defensivt. Strikkmotor, jo. Det er bedre med noen sekunder for sent enn mange år for tidlig. Dessuten har jobben faktisk begynt å bli mye triveligere også.